Hvis det er slik at pilene i skolen peker i feil retning, hva for noen politiske beslutninger er det egentlig som kan forklare det? Og hva er oppskriften på å fikse det? Det er tematikken i den første skolepolitiske duellen som har funnet sted mellom de to som sitter her. God morgen, Høyre-leder Erna Solberg. God morgen. Og velkommen hit, Arbeiderpartiets kunnskapsminister Kari Nessa Nordtun. Tusen takk for det. Erna Solberg, du brukte ganske sterke, kritiske ord mot regjeringen i et utspill i NRK i går, og i en tale til ditt sentralstyre som kun handlet om skolepolitikken framover. Regjeringen bygger ned skolen bit for bit, sa du. Hva er det som er din tilstandsrapport? For det første så er det fem piler som går i feil retning i norsk skole. Det viktigste er jo at de faglige resultatene er blitt dårligere. Så er det sånn at frafallet, selv om det er blitt mye bedre under vår regjering, så er det fortsatt alt for høyt. Det er for få som gjennomfører. Så vet vi at guttene de sakker akter ut i skolen og sliter mer enn andre. Og så er det en utfordring at det ikke er trygt for alle på skolen. Vi ser at skolemiljøene er blitt dårligere. Og det siste er jo at det er veldig mange lærere og rektorer som slutter, og alle disse pilene går i feil retning. Og da er det viktig å ha en fremoverlent skolepolitikk, for det er, som jeg har sagt, årsaken til dette er jo en stor samfunnstrend. Det er mange ting som skjer rundt oss, men skolen klarer ikke å være et bolverk nok mot en del av den samfunnstrenden som er. Og når man svekker det faglige fokuset i skolen, sånn som regjeringen har gjort, det er ingen tiltak som har vært rettet mot de faglige spørsmålene i skolen. De har tatt vekk for eksempel den viktige innsatsen for tidlig innsats med lærerspesialister, som altså er lærere som er spesielt godt opplært i å kunne hjelpe blant annet å kunne knekke lese- og skrivekoden. De har fjernet den satsingen på naturfag, så vi hadde med flere naturfagstimer, og de har selvfølgelig svekket hele lærerrekrutteringen gjennom å senke kravene til det å være lærer. Kari Nessa Nordtun, hvordan ser du på tilstandsrapporten fra Høyre-lederen? Jeg er enig i at det er mange piler som, i norsk skole som peker i feil retning. Og den utviklingen den startet for rundt 10 år siden. Og det jeg var tydelig på siden jeg tiltrådte som kunnskapsminister, det er tilbakegang i læringsresultater. Norske barn de leser mindre og dårligere enn før. Trivselen og motivasjonen har gått ned, og mobbetallene har gått opp. Og dette må vi snu, og dette skal vi snu. Elevene de skal lære mer, og de skal lære bedre. For skolen gjennom år, det ser vi har utviklet seg til å bli en alt for stillesittende test- og teoritung iPad-skole. Det har gjort med å fjerne mobilen fra klasserommene. Vi har satt av en million trykte bøker til elevene. Vi har gitt lærerne økt trygghet på sitt handlingsrom i klasserommet. Vi satser på yrkesfagene, vi satser på mer praktisk læring, og vi sikrer elever og fullføringsrett i videregående. Det var litt lange lister i starten fra begge to her. Vi skal komme til enkeltpunkter, men Solberg, Nordtun her sier dette start for 10 år siden, og hun har arvet en stillesittende iPad-skole, og du sa jo selv til din tale til partiet i går at skolepolitikk, det er langsiktige saker det. Kan politiske føringer i perioden 2013-2021 ha hatt innvirkning på hvordan det står til? For det første er det viktig å si at det var veldig mange piler som gikk i riktig retning frem til pandemien. Det var faktisk rekordhøy søkning til lærerutdanningen. Det var nedgang i mobbetalene, men ja, på lesing så gikk det ned. På noen andre områder så var det dårligere. Og det var derfor vi igangsatte en del tiltak som burde få tid til å virke. For eksempel denne lærerspesialistordningen som sørget for bedre faglig oppdatering. Og det er derfor vi er opptatt av å kartlegge. Det er faktisk viktig å vite hva elevene kan, sånn at du kan sette inn tiltak. Det er derfor vi er opptatt av at du skal ha rett til, ikke bare på barneskolen, men også på ungdomsskolen, intensivopplæring hvis du henger etter. Så det er en del sånne ting som har vært viktige. Og så er det, ja, det er store samfunnstrender. Det vi gjorde var viktig, men det var ikke nok. Og derfor var det jo sånn at vi aldri var ferdige med skolepolitikken. Og noen av de tiltakene vi gjorde, for eksempel på det faget som vi har sett, vi henger mest etter nabolandene våre på, naturfag, så foreslår jo vi ekstra naturfagstimer, vi foreslår realfagssatsing. Alt dette har denne regjeringen enten stemt imot eller faktisk tatt vekk, og den største satsingen til regjeringen, det er altså å bruke 1,3 milliarder kroner
på å opprettholde skolebygg rundt omkring i landet, i stedet for å fokusere de pengene på lærere, på elever og på kunnskap. Solberg sakna et faglig fokus. Hvordan hjelper det Nordtun å fjerne en lærerspesialistordning og svekke kravene til lærerutdanningen og kravene for å komme inn der, for eksempel? Vi har krav for å komme inn på lærerutdanningen i dag, og det er veldig viktig å ta med seg, og det blir satset stort på etter- og videreutdanning til lærere, og det mener jeg er veldig viktig og riktig satsing. Det er ingen sektor i landet som kan måle seg med den satsingen. Du vil ikke ha spesialister på hver enkelt skole? Nei, jeg mener at skolepolitikken handler om langt mer enn det. Vi har beste etter- og videreutdanning blant alle sektorer i landet, og det mener jeg vi skal fortsette med. Men jeg synes jo det er spesielt å høre når Solberg snakker, for det du ber om nå er tillit til å løse de oppgavene som du mislykkes med når du var statsminister. Læringsresultatene er veldig tydelige når skolen begynte når du var statsminister, og de ungene som nå har blitt testet, de har gått på en skole mens du var statsminister nesten hele skolegangen sin. Så det synes jeg er veldig spesielt å høre. Men ansvaret, det er nå mitt. Vi har fått tillit fra folk, ikke for å sitte her og skylde på hverandre. Vi må faktisk gjøre noe med det vi ser. Og her er det en vesentlig forskjell mellom vår regjering og det sin politikk og det som Solberg og Høyre presenterer. For eksempel, jeg mener vi må gjøre noe med den ukritiske digitaliseringen. Jeg mener at vi trenger en bedre balanse mellom skjerm og kort. Vi skal komme til digitaliseringen, jeg lover deg, men ta heller de utfordringene hun kommer nå. Hun sier at dere tilsidesetter faglig fokus, og så prioriterer dere over 1 milliard på å opprettholde skolebygninger i de enkelte kommunene. Disse pengene går jo faktisk til skolene, og de blir brukt til ungene, så det er viktig å ha med seg over hele landet. Det som også er interessant, som Erna Solberg viser, det er jo nettopp denne ekstra naturfagstiden. Ja. Nå tar vi en ting av gangen. Hva er problemet med at regjeringen bruker penger på at kommuner kan opprettholde skoler der folk bor? De honorerer kommuner for hvilke skolebygninger de har, ikke for å drive skolen på god kvalitet. Der de bor, kanskje. Ja, men det har altså ingenting nødvendigvis med kvaliteten i undervisningen, og det er 1,3 milliarder kroner som man kunne brukt til å satse på innhold i skolen, som man kunne brukt på å satse på læring, på bedre læremidler, på alle disse tingene som kunne vært. Men pengene går jo til skolen og til å lønne lærere på en skole som er der. Men det går til skolebygg. For det går til å opprettholde en skolestruktur hvor du har mange små skoler, og hvor du ikke nødvendigvis får det store faglige fokuset som du ellers ville hatt. Og det er en prioritering som denne regjeringen har gjort. Små skoler er viktigere enn gode skoler. Og det er en utfordring, synes jeg, for våre barn fortjener, om de bor i distriktene eller om de bor i byene, at man har gode skoler med høyt kompetente faglige lærere. Okay, det er viktig med en bygning for så vidt Nordtun, men det er kanskje enda viktigere med en god lærer. Ja, det er ekstremt viktig med en god lærer, og derfor satser vi på læreren, og derfor gjør vi også... Jo, men dere binder opp midler til dette? Ja, det går også til lærere. Altså, de pengene blir jo brukt til både lærere og til utstyr i skolen, like fullt som det blir brukt til skolebygg. Det er jo opp til den enkelte kommune hvordan de velger å disponere disse midlene. Dette er jo ikke rett. I inntektssystemet så får de kommunene penger fordi de opprettholder en desentralisert skolestruktur. De hadde beholdt akkurat de samme pengene inn ved en annen skolestruktur, men det er bundet til du får bare disse pengene hvis du har den desentraliserte skolestrukturen. Da er det bygningene pengene går til, og de elevene ville fått undervisning og lærer, de har fått en større lærerkollegie hvis de hadde gjort det andre, og en større fritid til å satse på det. Og etter- og videreutdanningen, så du skryter av, det ligger på akkurat samme nivå som du gjorde når vi satt i regjering, for vi løftet et krafttak for etter- og videreutdanning. Og det er en viktig del av det, men hvis vi får færre og færre... Så det trengs mer da? Ja, men vi trengs å bruke, så må vi da la være å stille det kravet som vi gjorde om at alle lærere skal ha en fordypning i kjernefagene, så betyr det at det tar veldig mye lengre tid før du er sikker på at elever i norsk skole får en lærer som har dybdekunnskap i det faget de skal lære. Eller vi kan se det sånn at vi er på vei inn i den tida der vi mangler folk. Hvordan løser vi det? Vi tryller ikke fram flere folk med å bare heve lista for hva som skal til. Men når vi hevet listen for hva som skulle til for å bli lærer, så ble det flere som søkte lærerutdanningen. Helt frem til vi hadde rekordhøy søkende til lærerutdanningen i 2019. Det var en del av en strategi vi hadde for å løfte respekten for læreryrket. Og en av de tingene er å rekruttere de flinkeste til å bli lærere, for det fortjener barna våre å få.
Hva tenker du på nå? Nei, jeg tenkte du kunne få svar på det, men hvis du ikke vil det, så går vi til digitaliseringen. Jeg synes lærerrekruttering er kjempeviktig, og derfor satser vi på det, og derfor har vi fått en egen strategi nå sammen med organisasjonen, nettopp for å snu den utviklingen, for det er en europeisk trend som vi faktisk ser. La oss slutte den runden der da, med at lærerrekruttering er kjempeviktig. Så til digitalisering, som du tok opp. Hvordan mener du Erna Solberg lagde en iPad-skole? Nei, jeg mener at noen ukritisk har fått slippe løs disse digitale verktøyene i skolen, uten at det har vært nok kontroll med den utviklingen, uten at det har vært sikker nok, og den har ikke vært kunnskapsbasert nok. Det faktisk har sikret god nok læring til den enkelte elev i den enkelte klasserom. Solberg, du var regjeringssjef i den perioden som smarttelefon og nettbrett for alvor traff samfunnet. Hva forskning lå til grunn for å tillate en omfattende digitalisering i skolen under ditt styre? Det var ikke noen grunn. Det var god forskning, men det var en veldig god kunnskap om en ting, at når de elevene går ut av skolen, så kommer de til å være i en verden hvor man bruker iPader, hvor man bruker, og nå etter hvert, kunstig intelligens, hvor man bruker alle disse virkene. Så da slapp du tech-gigantene til? Ja, altså, jeg liksom minner litt om den diskusjonen, for det at et av de store skolevalgløftene til Arbeiderpartiet inn i valgkampen i 2017, det var at 632.755 elever, det var det de løftet var, skulle få iPad i norsk skole, og det var det viktigste, for vi var for dårlige på digitalisering. Ja, men det var du som styrte. Ja, og vi laget læreplaner som sier mye om digitalisering og bruken av digitale læremidler. Og vi har læreplaner som er veldig tydelige på en ting. Alle barn skal lære å lese, og de skal lese i bok. Alle barn skal lære å skrive, og de skal også skrive for hånd. Og så vet vi at det er mye noe bedre faglig grunnlag for noe av det. Vi vet at de svakeste elevene faktisk hjelpes mye mer med en iPad, de som har utfordringer, eller med en PC i skolen. Den dokumentasjonen som nå finnes er jo faktisk et veldig godt hjelpemiddel for de som er svake i skolen, som får ekstra hjelpemidler. Jeg er selv dyslektiker, og det er en ganske viktig del av det å kunne ha den typen hjelpemidler å være. Men så er jeg helt enig i at vi kan godt ha mye bedre opplæring og mye bedre kunnskap. Men jeg har jo ikke hørt et eneste kunnskapsforslag knyttet til dette fra denne ministeren. Jeg har ikke hørt noe om KI, for eksempel. Jeg tror den største utfordringen vi kommer til å få fremover, det er en kjempestor forskjell i norsk skole mellom de lærerne som er kompetente til å bruke kunstig intelligens, vite hvor du setter grensene, og de som ikke har det. Okay. Og da er noe av de viktigste. Nordtun må få svar på det. Nei, men dette er bare tull, Solberg. Nå synes jeg faktisk at du må snakke sant. Det som jeg har gjort er faktisk å ta til kunnskapen som vi faktisk har i dag, og den viser oss at norske elever, de lærer å lese bedre på bok enn på skjerm. Det er vi nødt til å ta inn i oss. Derfor må vi satse på flere trykte lærebøker, slik at vi gir lærerne handlingsfrihet i klasserommet, slik at de faktisk kan få friheten til å velge det som funker best i den enkelte læringssituasjonen. Det er faktisk å gi tillit til lærerne. Når det gjelder KI, så det er på full fremmarsj i skolen. Det mener vi er nødt til å ha en god og kunnskapsbasert tilnærming til. Og vi må ikke rushe dette. Det er viktig at vi faktisk bruker mer føre hva det faktisk ungene våre det snakker om. Det er læringen de det snakker om, og denne førevareholdningen var jo ikke det vi hadde under full Solberg. Digitalisering av skolen. Så er det sånn. Solberg. Ja, på det første så er det sånn at læreplanen sier akkurat det du sier. Vi har alltid vært opptatt av at du skal kunne lese, men du må også... Vi har bøker i norsk skole, og vi har alltid hatt bøker i norsk skole, men det du må ta inn over deg, det er at også en del elever faktisk trenger dette. Og så har vi et arbeidsliv i fremtiden som kommer til å trenge digitalisering. Men alle barn skal lære å skrive med forhånd. Alle barn skal lære å lese bøker, og det er en viktig del av det. Og så er det sånn, ja, det ligger nå et voldsomt behov for å styre mer etter- og videreutdanning for lærere, også mot hvordan de bruker de digitale verktøyene inn i skolehverdagen. For denne utviklingen skjer så rasende. Okay. KI kom jo etter at denne regjeringen gikk av. Det er på full fart inn i skolen. Og vi har jo da blant annet i vår digitaliseringsarbeid påpekt hvordan dette må brukes med fornuft. Og at det er viktigst at vi ikke lager et A- og B-lag av lærere Nordtun. Som kan eller ikke kan. Du har sørget for en nasjonal anbefaling om ordensreglene skal si noe om mobilbruk. Men kommer du også med strengere reguleringer på det vi snakker om her, digitale verktøy? Ja, nå henter vi inn kunnskap på nettopp dette feltet, og allerede har vi fått presentert kunnskap som sier at man lærer for eksempel bedre å lese lengre og mer komplekse tekster på bok enn på skjerm, og det er nødt til å ta inn av oss. Og det handler ikke bare om å snakke om det, vi er nødt til å gjøre noe med det, Solberg. Så du vil regulere så det blir mindre bruk av digitale verktøy i skolen, da? Ja, vi er nødt til å gi læreren metodisk handlefrihet til å velge den metoden de mener best for den enkelte læreren. Jeg snakket med en skole i går, Solberg, som hadde kun iPad.
Det er alt for mange skoler som kun har iPad som det virkemiddelverktøy de faktisk har. Vil du gjøre noe med det? Ja, altså vi vil gjøre noe med både etter- og videreutdanning på dette, sånn at man bruker det fornuftig, altså på det digitale sett. Men det er også viktig å si, vi har læreplaner og det er metodefriheten til skolene, og det er sånn at man skal lære å lese og skrive. Det ble fastsatt i 2019, og det står fortsatt. Men det er faktum at alt for få som faktisk kan det i norsk skole. Det er vanskelig å avslutte denne debatten, merker jeg. Men takk til Kari Nessa Nordtun, takk til Erna Solberg i studio, Håvard Grønli.